Kaffebloggen starter med en trist melding. Geir Valencia har gått bort. Han var jo i mange år plaget med et dårlig hjerte, og har vært inne på sykehuset en rekke ganger. Og nå, for et par dager siden, så ville ikke hjertet hans fungere lenger. Du vil bli virkelig savnet på Facebook av alle Facebook-vennene dine, Geir. Jeg traff de jo aldri selv. Jeg var veldig nær. Jeg hadde faktisk en avtale om å møte deg en dag her for relativt kort tid siden. Vi var i El Campeio, hadde planlagt å ta toget inn til Alicante. Den dagen fikk jeg voldsomt en magesjau og måtte være på campingplassen for å holde meg i nærheten av et toalett. Neste dag, da hadde du en avtale til en kontroll hos legen, bare tidlig om formiddagen. Så vi avtalte jo at vi kunne treffes etter det. Jeg tok toget inn til Alicante for å få den meldingen ifra Geir at denne kontrollen den tok så mye lengre tid at han rett og slett ikke var i stand til å treffe meg den dagen. Neste dag så var vi nødt for å dra videre. Vi hadde allerede forpliktende avtaler. Så jeg traff aldri Geir. Eller så er det ikke helt sant det heller. Jeg har faktisk truffet han. Men da uten å vite hva man var. Jeg har et videoopptak gjort i forbindelse med åpningen av Lendegutten med fagamatøren. Det skal vi se. Men først så tenkte jeg også å spille en fin sang til Geir. Og ja, I don't know if in which state you are right now, my friend. Here is beautiful destruction in the States. And I wrote this song about America. It's called In the States. Charlie will take us off to another world. State your mind. If you're only on the make, that's a pretty sorry state. And trying to be kind, oh, they call that a state of mind. State of the future, pick any state you like. If you want to be in the state, that's a big choice you gotta take.
be in the States. Pick any state you like. Plenty of states to be in. How about? How about? How about the state of mankind? Han trodde lika lite på overtro, I hvert fall lika lite på Muhammed som det jeg gjør. Og jeg går ut ifra at det også gjelder kristendom, at han ikke trodde på det. La meg håpe at vi tar feil begge to, og at han på et bedre sted. Jeg har et videoopptak av Geir. Det gjort I forbindelse med TVs opptak av
åpningen av Lendegutten med Fagamatøren i Gamle Stavanger for mange, mange år siden. Det var meg og Alf Nestdal som var og filmet der. Du ser det kom en ponykjerre bortover, bak kjerrens ordføreren sitter i. Den som leier ponyen, det er Geir. Og du ser også han blir jo stående på plassen foran Lendesnobo på en del av de opptagene. Det er de eneste opptagene jeg har av Geir. For det ble jo som sagt aldri at vi traff hverandre. Vi hadde mange planer. Vi hadde vel egentlig planer om å treffe cirka på denne tiden. Døden er en grusom ting. Den forandrer alt. Det er så endelig. Du kommer til å bli savnet, Geir. Her er i hvert fall opptaget som vi gjorde i forbindelse med Lendegutten. Jeg sier Lendesnobo, har jeg sagt Lendegutten hele veien. Lendesnobo. Sorry hvis jeg har sagt feil, jeg har vist det. Jeg er bare rett og slett litt frustrert over dette her. Jeg synes det er så trist. Lendesnobo med Geir og ponykjerre. Folk, det var litt spesielt dette her å få sitte her sammen med gode stavangerkjennere og folk fra gamle Stavanger i hest og vogn her og komme til denne verdige snopa som har vært her i mange år. Ikke denne da, men jeg kjenner jo godt den gamle som var her før. Jeg synes det er innstående at man ser verdiene i kulturen. Og at det så mange og setter pris på at noen tar fatt i disse tingene her. Og egentlig holder det i hevd, slik at man opprettholder gløden og entusiasmen og ja, de kulturelle verdiene, kan du si, som ligger i dette området her, og spesielt i innfallsporten her til gamle Stavanger. Nå ble det gamle snopet da nedlagt for noen år siden. Heldigvis så noen andre muligheter da, som Kolnes. Og vi har fått en utmerket nå butikk her, på samme stedet. Og med samme innhold og forhåpentligvis også vil bli minst
samma kvaliteter som förr. Så det är bara för oss då som slutar upp om det så att han kan fortsätta här. Så vill det då av ytterligare bli mer aktiviteter inom det här. Ländesropa, det tänker ju mest inte säga så mycket mer om. Vi ligger då här i Ländelunden, den är snopa, och det är ju en väldigt fin packligt här. Och Länden, han hade ju sin speciella historia i Stavanger. Och alla där känner gott till han och han betydde. Det var en kulturinstitution, för inte minst för barn. Och så vill jag bara önska Kolnes lycka till och gamle Stavanger var med år i spissen. Som har varit goda bidragsytare och stöttat upp om detta här. Och då är det glädje för mig att företa den officiella öppningen. Då stiger jag ner från mitt goda släde. Och ska då företa... Det är ju helst att vara i norska flaggen, men... Det är skicklig gammal god sax som vi då ska titta med. Och här är klära ländesnopa för åknet. Som med i Lentfond är ju väldigt sett i den snokor. Allt det som kan ha med Lent att göra, det är beslikt. Och jag syns att vi ska få Lentfonds vägne. Gratulerar med denna musiken och håper allt gott för framtiden. Och vi ska få lov, hvis ni vill ha Lente själv, hängande sig på musiken. Det är väldigt gott inne där. Ja, någon år sedan. Men sån var han i verkligheten. Jag får lov att omräcka den bilden. Jag hade en aktie och du skulle fått med den liten i butiken. Som ett lite... synligt bevis på vår tacknämlighet var att vi har gått i gang med dette. Må det være en succes. Hei og velkommen til Det kulturelle alibi. I dag er vi på aktivitetsdag i Gamle Stavanger, og det var en stor suksess i fjor, og jeg går ut fra det blir en like stor suksess i år.
ble nok dessverre ingen suksess fra ATVs side her på aktivitetsdagene, der kamerastativet vårt knakk, og det førte til en del uheldig kameraføring. Nå står jeg her med lederen for Hermetikkmuseet. Og jeg lurte på, er det like stor suksess i år som det var i fjor, dette med Stavanger-dagene? Jeg håper jo at det skal bli det i løpet av dagen. Nå er det jo tidlig ennå, men av den tilstrømmingen som du ser ut forbi og i gamle Stavanger, så ser det ut som at folk finner veien ned. Det ser absolutt ut til det. Ja, regn er ikke noe hindring. Nei, det er klart at det legger vel en viss demper for de uteaktivitetene, men i og med at mange av husene i dag er åpne, så skulle ikke det være et så stort problem i hvert fall. Så jeg håper at folk vil trekke det gamle Stavanger også i dag. Og så kan dere ta og begynne å lage pillefygurter av deg. Hæ? Og få noen av farene eller morene her nå til å lage pillefygurter for dere. Så får vi se hva for noen av disse flinkes. Kanskje stå med mat i hendene nå, hi maten i far oppe. Du må ikke stå og grine. Ja, du kan få kåten. Ja, nå var det tomt. Og nå trodde dere at det var slutt. Ja. Vi tar frem den neste bodde da. Nå er det de sjeldne. Nå er det de sjeldne. Det er de vi har sålt og byttet til oss oppe på museet nå. Se på de der etter. Bue og en pekke. Og cirka 1922 er den derifra. Så nå jeg tar en av de der fra bue nå. Der ligger den. Nå gjelder det å fylle av på. Er noen fra Buøy her? Ja. Ja, se her. Vent nå. Se her. Jeg skal lese hun på den. Nå har jeg lukket den i premie. Takk. Puste fra Buøy nå. Ja, jeg går fra Buøy. Jeg går fra Buøy. Det er 400 hjem. Det er alt for nærme. Ja vel, nå må dere vise da at dere kan lage pillefygurt der også. Oi. Kan jeg ha litt? Ja vel. Det er bare ikke sånn. Og det er ikke den retningen. Kan du en gang inn? Ja, du har et forhold til Edison fra før, sånn at du samlet på dem når du var liten. Ja, jeg gjorde det når jeg vokste opp inn i Østerbydel, sånn at der var det jo masse hermetikkfabrikker og mange som samlet, og jeg husker godt når de sto oppe i loftsvinduen og hevde de ut i Nymannsveien og sånn, så sprang vi og skulle ha fattig ut i sandet. Ja, så du har samlet på de du også? Ja, men det er lenge siden, og det var ikke så voldsomt mye, men jeg har vært borte i det. Så du har hatt en slags tradisjon med dette? Ja, ja, og ja, og klinking og alt det der, det holdt vi jo på med i gata når jeg var liten i 50- og 60-år og inne på Storhaug da. Datteren din, hun er interessert, hun også, eller? Nei, det
hun har ikke noe, jeg tror ikke hun har vært noe særlig borte i det. Det er bare ganske lite at de har fått litt sånn i disse nå og da, men de har ikke det samme forholdet til det som jeg hadde, tror jeg. Nei, det... Men jeg har jo glemt ut om trenger hvordan du lager de der han Pille Fygarten også, altså. Så det var vanskelig å få det til, det var det. Ja, vanskelig å få han til å fly, men ja, du hadde teknikken inne med brettene. Ja, jeg husker noe, men da glemmer jeg, det ligger langt bak. Det er jo sikkert 30 år siden jeg har holdt på med disse etikettene. Ja, det er omtrent så lenge siden det vel det var på mot også, at det var etiketter med sardineskene. Ja, det var, men det var jo sånn der så jeg vokste opp, altså, fordi at det var, i det strøket der det var mange hermetikkfabrikker, nede i Haugsundsgade og nedover der, rett ned forbi der jeg bodde der. Der var jo disse fabrikkene, og mange av mødrene våre, de jobbte på de, og så når jeg kom inn på Hermetikkmuseet her oppe, så kjente jeg meg jo igjen ganske godt når jeg så tegnene som jeg brukte til å lage korder av og sånt noe. Så det var mye av det der gamle fra oppveksten som kom igjen, altså. Ja, så det er trivelig med sånn aktivitetsdag i gamle Stavanger. Ja, det var kjekt. Det var det. Men jeg vet ikke om det er kjekkest for meg enn om det er kjekkest for ungene, men det er kjekt for oss å ha vært med på den når vi var små, altså, det er det. Ja, opplever du på ny på det? Ja, det er litt av det der gamle som kommer tilbake. Hva synes du hadde tenkt å begynne å samle på itiser, eller er det noe bare sånn som du holder på med nå? Nei, jeg har lyst til å samle. Du har lyst til å samle, ja. Det er jo ganske lenge siden det var moderne å samle på sånne itiser. Nå er det jo mer sånn He-Man-figurer og sånt dere samler på, vel? Ja. Du har faktisk fatt i mange. Ja. Noen sjeldne. Ja. Det er så masse her. Hva for var det du lukte best? Fikk du vært i en av de fra Buøy som var litt sjeldne? Nei, jeg fikk ikke tak i den. Eller jeg fikk jo tak i litt, ganske masse. Ja. Jeg har kjøpt masse her og innenfor Hermetikkmuseet. Ja, har dere tenkt å begynne å bytte og sånne ting da? Ja. Vi har byttet allerede ganske masse. Ja. Dere synes det er kjekt for sånn aktivitetsdag i gamle Stavanger. Var dere her i fjor også? Nei, men vi skal gå den neste gang. Samlet tidligere, så du var fra før også. Mm. Kan du lage sånn pillefykorter også, eller bare samle? Nei. Driver dere og bytte dere også? Ikke så veldig mye. Nei. Litt. Ja. Hvor mange har du, sånn cirka? Nei, det aner jeg ikke. Nei. Ikke så veldig mange. Nei. Er det noen sjeldne, eller er det noe sånn? Jeg vet. Ja, jeg har vel en med sånn trykk bakfor. Ja, fikk du fatt i mange nå? Litt. Litt? Ja. Ok, først takk for intervjuet. Jeg har ikke sti og mas, leve så godt. Helt uten mynt og fjas har jeg det flott. Selv om jeg arver hans kone og hans far. Om jeg har lappebar. Så er det lovlig å være med på en sveng. Slutta og klar. Jeg er fytte på strande. Jeg er stranda gutt. Tre gong støvler en opp for meg. Tralla, lalla, la. Jeg får ikke skjeva med vonde smør. Tralla, lalla, la. Om jeg mangler kulør, så har jeg alltid humør. Tralla, lalla, la. Vi har ikke springmadrass, halmen er god. I seng og får vi plass,
fin to og to. Vi har ikke telefon, niks radio. Vi har ikke gjesterfri, slett ingen bil. Egen hytte på stranden, egen stranda gutt. Ei tohjulskjerra er nok for meg, tralla la la la. Tenk at vi har ikke telefon, tralla la la la. Vi har ikke jojo, men det tar jeg med ro, tralla la la la. Vi har ikke kjeller med fin akkevitt, far min han drikker ikke annet enn sprit. Aldri får vi i hus bringebærbrus. Vi har ikke syltetøy, men har det gøy. Jeg er fytte på stranden, jeg er stranda gutt. Friske sjøluft er nok for meg, tralla-la-la-la. Her ser du sittes med strage knær, tralla-la-la-la. Men da finnes noen her som har gildere klær, tralla-la-la-la. Sardiner, hva heter det på engelsk? Sardines. Did you like the sardines? Yes. Is it the first time you've tasted it hot? I think so. Synes du det var godt med disse sardinene, eller? Ja, det var herlig, ja. Ja, er det første gang du smaker de rett fra ovnen? Ja, jeg har aldri smakt før, nei. De var gode. Ja, det er best når de var. Det er de var gode til å smake døren. Ja, det er du som røyker sardinene. Kunne jeg fått navnet ditt? Ragnar Rasmus. Ja, er det et gammelt håndverk som du har drevet med tidligere? Ja, jeg har vært røyker i 30 år hos Gjelland. Ja, så nå er det slutt på det. Ja, nå er jeg fett og pensjonist nå. Det er 81 år nå. 81 år? Ja, er det, det er lenge siden jeg sluttet i firmaene. Her er det sånn museum her, vet du. Ja, er du tilknyttet museet? Ja, som røyker. Ja. Men ikke utenom. Nei, er det et utdørende håndverk, eller har du noen som kan dette? Eller er det bare du? Ja, det er jeg som har det med dette her, ja. Her på Hermetikkmuseum. Ja, så det er ikke så mange som kan den prosessen lenger, kanskje? Ja, det kan ikke jeg si. Nei. Jeg bare snakker for meg, vet du. Ja, jeg hører for mye skryt av sardinene. Ja, jeg har gjort mitt beste. Ja. Og få det tilfredsstillet fra publikum. Ja, det høres ut som de virkelig koser seg. Ja. Koselig. Er du her hver dag, eller? Nei, jeg er bare en gang i måneden. En gang i måneden? Og da er det en gang de røyker bare hver søndag en gang i måneden. Ok, nå skal det kulturelle alibis. Medarbeider prøver å tre noen sardiner på samme måte. Da tar jeg først disse fiskene og legger nede her. Åh, det er skikkelig levende. De er jo døde, men de er ekte, disse fiskene her. Så legger jeg de oppi. Ganske mange, må du være forsiktig sånn at de får med seg koden. De skal legges ned her. Nå ser jeg. Vi får det til. Nå har vi fått...
en død fisk. Bra. Det blir spennende å se om vi klarer å få til dette her. Vi skulle i det nederste hullet. Og... nå dette alt ut. Sånn. Ja, etter denne rundturen i gamle Stavanger, så tenkte jeg skulle prøve meg på å legge noen sardiner i boks, og det er vel det siste som skjer i en sånn prosess også. Nå har jeg jo tredd fisker gjennom hodet, så nå får jeg prøve på dette. De skulle legges annen hver. Jeg var sikkert ganske nøye med at de skulle ha like mange oppi. Gjør jeg det feil? Jeg har vel ikke helt treningen her, jeg hører at jeg skal legge dem med buken opp. Dette må vel være buken, og det er plastikkfisker dette her denne gangen, ikke ekte fisk sånn som sist gang. Det var en der. Jeg går ut for at de skal ligge med halene hver sin vei. Sånn. Dette må være ganske tidkrevende i gamle dager når det ble gjort for hånd. Det er jo meningen du skal legge 20 av de der i minutter. Ja, det er jo meningen du skal legge 20 i minutter, men det er mer enn jeg klarer å forstå at de skulle få til. Dette her tar jo omtrent 20 minutter å plassere i ei eske. Men nå ser det ut som det går fortere, så her, nå begynner jeg å få teknikken. Men jeg klarer ikke å få 20 opp i eske. Så dette her får bli litt sånn halvfabrikata. Men her er ATVs kulturelle alibi sardineske. Og med det så tror jeg sier takk for meg her fra Hermetikkmuseet og rundturen i Stavanger. Så håper dere har hatt det kjekt. God kveld. Ja, det var alt jeg ville ta med i denne omgang. Jeg har nå liggende klar her et klipp om muslimisme, om en norsk muslim som forteller hvor viktig det er å være kritisk til islam. Men vi tar det i morgen. Så dere får være velkomne tilbake da.